Velkommen til Uketyv, Gullsnutten spesial. Fremover skal jeg gi deg de hotteste nyhetene, og vi skal sammen telle ned til showet som skal hedre nettopp samme som oss. Og husk, nå er det bare 3 uker igjen. I dag er dagen vi alle har ventet på. Jeg skal nemlig avsløre hvem dere har stemt mest på, og som er nominert til Gullsnutten. Jeg regner med dere alle stemt i de 6 forskjellige kategoriene. Nå skal jeg avsløre hvem som er hjem og øve på takketalen. I kategorien Årets snutt. Krebs og Dennis med Rap Battle runde 2. Ikke billig som sommerselspill på Steam! Pelle K med Tokyo Ghoul Unravel. Pistol Shrimps med Harry Potter and the Magic Show. What's that for? I'm gonna cut you in half. Krebs og Dennis med Veien til 100 000. I kategorien Årets morsomste kanal. Krebs og Dennis. Kom fram med Mutedal! Klypa. Dette blir en jævla god suppe, altså. Pistol Shrimps. Noob Work. Nei, så still! I kategorien Årets videoblogger. Stina Blogg. Enten en liten mango eller en halv stor en. Og frossen jordbær. Noob Work. Ok, da er vi på vei endelig til frisøren. Jeg vet ikke helt hva klokka er, men det spiller ingen rolle. Dennis er teit. Hva som har skjedd med leppa mi? Som dere kan se her, skal se om jeg greier å vise frem. Jeg har en Harry Potter-lyn. Selina Karine. Koselig formiddag. Koselig masse folk kjøpet. En del. I kategorien Årets musikkkanal. Frog Leap Studios. Pelle K. Official. Køste Official. Jeg tenker store tanker, tenker på å leve fritt. Jeg møter dagen med et stort smil om munnen, mens jeg går en tur med hunden, er så glad for at du har ditt. Kime Music. I kategorien Årets spillkanal. Noob Work. En eller annen map, jeg husker ikke hva det heter. Vi skal i hvert fall prøve å gjøre så godt vi kan. Adexio. Ok, ok. Hvordan funker dette her? Åh, nei, det funker ikke, det funker ikke. Pondern. Jeg driter meg gjerne ut, jeg med sniper, for å underholde dere, så lenge dere synes det er morsomt. Det er det som er viktig. Krebs og Dennis. Nei, jeg vil ikke leke med deg lenger. Jeg vil ikke med deg, sier du at de voksne. I kategorien Årets livsstilskanal. Hemistorm RC. Selina Karine. Bevegelser og trang litt som frem og tilbake. Så klart på det andre øyet også. Noob Work. Endelig! 70 000 abonnenter! Oh my god! Krebs og Dennis. Oh my god! Så nå er det opp til juryen å bestemme hvem som vinner i de forskjellige kategoriene. Hvor spennende er ikke dette? Hvis du har lyst til å komme og se showet live den 15. februar, så kan du bestille billetter på billettportalen.no nå. Da er det bare å følge med på kanalen videre, for det kommer masse godbiter om Gullsnutten fra oss. Du er nominert til en del kategorier, faktisk. Hæ? Ikke bare én. Ok. Du er nominert til Årets spillkanal. Ja. Du er også nominert til Årets videoblogger. Hæ? What? Ok. Du er også nominert til Årets morsomste kanal. Nei. 3 kategorier. Og så har du også faktisk blitt nominert til Årets livsstilskanal. 4 stykker. Gratulerer! What? Årets musikkanal. Nei! Gratulerer! Nei! Jo, ja. Åh, herregud!
Shit! Wow, seriøst! Oi. Wow! Uff. Er du klar for å høre litt på nominasjoner? Ja, gjerne. Du, jeg håper at begge to kan komme den 15. For dette, dere er nominert i en del kategorier, faktisk. Det er ikke bare én. Ja. Dere er nominert i kategorien Årets snutt, som er da én film. Dere har faktisk nominert med to filmer. Såpass, ja. Yes. Og så er dere nominert i Årets spillkanal. Okay. Ja. Og så har dere mye humor, så dere er også nominert i Årets morsomste kanal. Oi, oi. Ja, det er veldig gøy. Og så er dere også nominert i Årets livsstilskanal. Er ikke det gøy, da? Ja, herregud, det er fantastisk.